Nei, da skal vi ta en titt på overføringsfunksjoner og Laplace-transformasjoner. Det høres veldig heftig ut, men jeg skal prøve å se om jeg klarer å overbevise dere om at det ikke er det. Det er liksom et skritt videre i hvordan vi setter opp en modell av et reguleringssystem. Skal vi se, da trenger vi litt papir, tenker jeg. Sånn. Der har vi blokka vår. Altså overføringsfunksjoner. Se litt på det først. Så går vi over til Laplace-transformasjoner etterpå. Overføringsfunksjoner på engelsk og ja, også på norsk i mange sammenhenger så brukes ordet eller begrepet transferfunksjoner. Når transfer engelsk og betyr overføring, så ja, de har noe med hverandre å gjøre, definitivt. Det vi har sett på til nå, det er i stor grad så har vi sett på et ulike systemer, da, både mekaniske systemer og temperatursystemer og også ja, i hvert fall det har vi sett på og modellert og satt opp matematiske ligninger for. Og det er sånn typisk på den formen her. Vi tenker oss at systemet er en boks som har en inngang og en utgang. Ofte så har vi kalt inngangen for U og utgangen for Y. Og så har vi inni her sånn, så har vi modellert systemet og finnet en eller annen differensialligning som beskriver systemet da. 3y derivert pluss y er lik 2u for eksempel. Det er et eksempel på det. Og så har vi snakket om sprangresponser, og det betyr at vi har lagt på et signal på inngangen, som da har beveget seg fra 1 til 0, for eksempel, nei, fra 0 til 1, så for eksempel på den måten der, og så har vi sett på utgangen og se hva som skjer der. Og da har vi ofte et sånt system som dette her, har fått en respons, da, altså et svar på utgangen her, som har sett ut som noe sånt, altså en sånn eksponensialfunksjon. Dette er en førsteordensligning. Veldig ofte er svaret da en eksponensialfunksjon. I det tilfellet her så kan den eksponensialfunksjonen, altså tidsfunksjonen på sprangrespons, for eksempel, eller den vil bli da hvis du løser den ut, noe sånt som dette her. 2 ganger 1 minus e opphøyd i ja, minus 0,33 t. Eller 1/3 t. Der er vi nå, på en måte. Vi har også sett på andreordensligninger inni disse her systemene våre. Sprangresponsanalyse, det er det vi driver med nå. Det er egentlig å se hva skjer på utgangen når vi legger et sprang på inngangen. Det er en måte å analysere et reguleringssystem på. I utgangspunktet så bare skrur vi på inngangen litt raskt, endrer fra et nivå til et annet, og så ser vi hva som skjer da på utgangen eller i prosessen vår. En annen måte å tenke på, det er jo å se på hva er det som skjer hvis vi legger et signal som endrer seg på inngangen. For eksempel en sinusformet signal. Tenk en liten vekselspenning med lav amplitude. Og så ser vi hvordan det ser ut på utgangen. For å få til det så trenger vi noen litt andre verktøy å beskrive systemet på. Og da, det verktøyet vi bruker der, det er det som kalles for Laplace-transformasjon. Og Laplace-transformasjon, det er et matematisk verktøy. Ikke Laplace, men Laplace. Med C. Det var en fransk mann, Laplace. Hvordan den er, det skal vi ikke gå inn på.
eller hvordan det så matematisk men vi skal se på hvordan det kan brukes helt praktisk som et verktøy. Og da, når vi gjør det, så framstår en sånn Laplace-transformasjon som veldig enkel. I kompendiet på side 96 og utover, så er det en matematisk beskrivelse av Laplace-transformasjonen, og med veldig mange eksempler, eller former for ulike funksjoner og sånt nå. Det skal vi ikke gå inn i. Vi skal se på helt enkle ting som første og andre ordens differensialligninger og hvordan de kan Laplace-transformeres. For det er det vi har behov for i reguleringsteknikken. I Laplace-transformasjonen, helt enkelt det vi gjør, vi erstatter, vi går egentlig rett herfra. Og så i stedet for å gå til en tidsligning hvor vi har T som ukjent, så går vi til en ligning som ligger i det vi kaller for frekvensplanet. Altså den er frekvensavhengig. Og det betyr at de ukjente i den linja, den er påvirket av frekvensen på systemet, da, altså svingningene. For eksempel hvis vi legger en svingende signal på inngangen. Ja, det er ikke uvanlig at skjer i et reguleringssystem, og det er når ting svinger at det også kan bli ustabilt. Så det er viktig å vite hvordan ting oppfører seg der, og det er den frekvensanalysen, det skal vi se nærmere på i neste uke, som det er det vi skal bruke når vi skal dimensjonere regulatorer. Nå skal vi se. Det vi gjør, vi har en ligning, en differensialligning, på relativt vanlig form. Om det står prikk over der, eller DYDT, eller en sånn apostrof, det blir rett fett. Når vi Laplace-transformerer den, så pleier jeg å skrive LP her, bare for å si at nå Laplace-transformerer jeg. Nå oversetter jeg den ligningen inn i frekvensplanet, og det gjør jeg på følgende måte. Der hvor det er tretallet, den går rett ned. Vi tar ledd for ledd bortover her. Y-en, der har vi en funksjon Y, den blir stor Y. Så enten det er Y-derivert, eller Y-dobbeltderivert, eller Y-ikke-derivert, så kommer en Y der. Og når den er derivert en gang, altså første orden, så ganger vi med S. En S. S er på en måte den ukjente variabelen i frekvensplanet. Vi skal se på det senere, hvordan det er, og hva vi kan bruke det til. Foreløpig så må vi huske på at hvis det er Y-derivert der, så må vi gange med en S der. Hadde det vært Y-dobbeltderivert, sånn som vi så på i eksempelet med mekanisk modellering. Hadde det vært det, så hadde vi ganget med S i A-en. Så vanlig derivert, første orden, ganger med S. Andre orden, ganger med S i A. Der står det bare en ny, altså den U-deriverte. Da bare oversetter vi den til stor Y. Og på den andre siden her sånn, så oversetter vi U-en til stor U. Da har vi transformert den funksjonen over i S-planen. Når vi har gjort det, så må vi se litt på dette her begrepet med overføringsfunksjon, transferfunksjon. Fordi at det som kan fortelle oss noe, eller som vi kan bruke matematisk, da, det er når vi ser på forholdet mellom utgang og inngang i et system. Det er egentlig, altså for eksempel hvis vi har en forsterker da, på et stereoanlegg, eller ja, hva vet jeg, et stereoanlegg er jo ingen som har lenger kanskje, men noe som lager lyd. Så er det ofte en lydforsterker der, og den kan ha en forsterkning, og den kan for eksempel være på, hvis det er, den kan være effektforsterkning da, for eksempel, eller spenningsforsterkning, strømforsterkning, litt avhengig av hva man ser på. Men der er vi ute etter, altså forsterkninga, det vi ser på da, er liksom hvor mye sterkere, eller er signalet på utgangen enn det det er på inngangen. Så jeg skriver den der, så ser vi dette her ved siden av hverandre. Det vi ser på da, det er egentlig utgang, altså y, delt på inngang.
med lille u. Og det betyr det at hvis vi har et signal her, hvis det skjer noe med u, så kommer en funksjon u inn der, så kan vi gange med den overføringsfunksjonen, og så sitter vi igjen med y-en på andre siden, altså med responsen. Så sånn sett så er det et praktisk begrep. Så det er y delt på u. Og vi kan kalle det for forsterkning. Har vi en lydforsterker for eksempel, så får vi 4 ganger så høyt signal, eller høy effekt ut av forsterkeren enn det vi putter inn, så har vi den forsterkning på 4. I andre sammenhenger så kan det framstå som logisk at for eksempel utgangen er halvparten av inngangen. Da er det en forsterkning på 0,5, altså i praksis en demping. Vi kaller det for forsterkning uansett. Det er bare at forsterkningen er mindre enn 1. Vi kan også ha kalt det negativ forsterkning. Og det betyr det at hvis vi legger en, hvis vi for eksempel har en negativ forsterkning på minus 1, legger vi på 1 volt på inngangen, da får vi minus 1 volt på utgangen. Altså signalet blir fasevendt. Hadde vi puttet på en sinus, så hadde det og lagt på en positiv halvperiode på inngangen, så ville vi fått en negativ halvperiode på utgangen. Da blir signalet det vi kaller for 180 grader faseforskyvig. Altså det blir akkurat stikk motsatt av det vi putter inn. Det skal vi komme tilbake igjen til senere, det er et viktig begrep. Akkurat nå skal vi konsentrere oss om dette her. Hva er en overføringsfunksjon? Jo, det er forholdet mellom utgang og inngang. I vårt tilfelle her da, med Laplace-transformasjonen, så snakker vi om store y delt på store u. Det er overføringsfunksjonen vår. Veldig ofte kaller vi den for G, en sånn overføringsfunksjon. Bare for å gi den et navn. G, overføringsfunksjonen G, er lik utgang delt på inngang. Og nå har vi en funksjon her som inneholder både y-er og u. Og la oss se om vi klarer å finne overføringsfunksjonen G til denne her. Det vi kan gjøre her, her har vi to ledd med y i begge to, og det er den samme y-en. Der setter vi y på utsiden av en parentes. Inne i parentesen da, så sitter den med 3s pluss 1. Da, for å få den her på formen y på u, så må vi dele på u på begge sider. På den høyre siden så blir den forkortet, så da får vi y delt på u. Og så deler vi på den brøken der, nei, eller den parentesen på begge sider. På venstre siden blir den forkortet, på høyre siden så står den igjen med 2 oppå, delt på 3s pluss 1. Der har vi finnet transferfunksjonen vår. G er lik y på u, er lik 2 delt på 3s pluss 1. Og den funksjonen der, den beskriver egentlig det samme som denne her, men den her oppe, den beskriver dette her i tidsplanet, altså langs en tidsakse. Her sånn, denne her beskriver den samme prosessen, men langs en frekvensakse, altså f-aksen. Dette her er hvordan vi kommer fram til en transferfunksjon, og hva den er. Jeg tror jeg gir meg med det.